Hallo, hallo! I dag så skulle jeg jo egentlig kommet ut med en ny video. Men jeg glemte det, for det har vært så masse i dag. Og så har jeg fått, på en måte, jeg kaller det sånn tilbakefall, for jeg har ikke hatt det på lenge. Men jeg har fått tilbake sinneproblemene mine. Og jeg sliter litt nå, på en måte. Så jeg hadde glemt det, og så har vi hatt sånn sommerfest i dag. Så det var litt greie med det, og så måtte jeg passe på Vida og vennene hennes, for mamma og mamma måtte ut og handle og sånt. Så det ble litt problemer med det. Men det kommer ut en video, i hvert fall i morgen eller på fredag. Det lover jeg, men jeg må bare komme litt bedre opp, på en måte. Men hva var det jeg skulle si? Jo, i morgen så skal vi ta klassebilder, og sikkert sånne alenebilder, sånn at man er alene på en måte. Og jeg skal ta bilder av det jeg skal ha på meg. Men ja, jeg ønsker meg lykke til. Jeg får vel håpe på at det blir bra. Jeg ble ikke så veldig fornøyd med det bildet i 9. og sånt, så nå er klokka 9:50, så nå skal jeg bare være litt på YouTube, og så skal jeg lese, så skal jeg sove. Jeg har ikke hatt en gøy natt, fordi jeg merker når jeg blir sinnet. Da får jeg ikke til å sove, da vrir jeg meg, jeg blir kald, jeg blir varm. Og så er jeg en helt annen Sofie. Jeg føler meg ikke så veldig Sofie-aktig på en måte. Sånn smilende, så glad Sofie. Så i dag så var jeg hjemme fra skole, fordi jeg er veldig deppa for tiden. Men i morgen så skal jeg på skole. Og det er sin del klassebilder og sånt, så da ses vi. God natt! Bye-bye.